klart at utdanningen på UiA var en modningsprosess. Det er klart man har hatt praksis, man har arbeidet tidligere og har en grunnutdanning som er helt vesentlig for å kunne ta dette studiet. Man har anatomi og fysiologi og patofysiologi. På en intensivavdeling så vil da den patofysiologien være veldig mye mer fremtredende. Det er større omfang, vi har flere pasienter med det, og de har gjerne svikt i flere organer samtidig. Og dermed så vil denne utdanningen vi har være med på oss å ordentlig skjerpe og trene og terpe på det som er grunnleggende for menneskekroppens funksjoner. Og det skal vi prøve å støtte opp om når pasienten kommer til oss.